og velkommen til det her klippet som skal handle om ingefær i potte. Jeg dyrker jo ingefær i potte inne i stuevinduet. Så dette her er første gangen denne her er ute. Og derfor, han er ganske så lang, nå greier ikke dere å se hvor lang han er, men han er i alle fall 1,70. Han er omtrent like høy som jeg er. Og den har jo stått inne i stuevinduet og støttet seg inn til glasset sånn. Så den har jo ikke vært, har aldri opplevd vind og ikke har trengt å utvikle den egenskapen, kan du si. Så når den kommer ut, så ser den sånn ut. Men ellers så er den utrolig grønn og fin og ser ut som en sånn bambus, bambusplante. Og når jeg står her og koser med den, så lukter det bare så herlig ingefær. Og en kan også spise disse her stilkene her. Jeg bruker dem i te, for eksempel. Lager ingefær-te på dem. De er ganske treende, har jeg erfart, så de er ikke sånn kjempegode i etter i seg selv. Da er det liksom rota, eller disse her rhizomene, eller jeg er ikke helt sikker på akkurat hva det kalles, men det er ikke, i alle fall ikke en rot, sånn på det botaniske terminologien, så er det ja, noe annet. Samme det. Jeg tror, eller den videoen her, målet med denne videoen, for jeg er ingen ekspert på å dyrke ingefær. Jeg har dyrket denne her ingefæren i et par, tre år nå, tror jeg. Ikke høstet akkurat store mengder av det. Men nå tenkte jeg at jeg skulle, eller målet med denne videoen er å vise hvordan planta ser ut. At det går an å dyrke det inne i vinduet hele året, og vise det litt om hvordan du går frem. Da. Det som jeg tenker at jeg skal gjøre nå, er at jeg skal potte den om i en større potte, for jeg synes at denne her nå har vokst ut av denne. Jeg vet ikke om jeg kan anbefale å gjøre det nå i slutten av august. Den kan ta skade. Jeg har opplevd det tidligere, at hele planta har bare visnet ned etter at de har gjort noen endringer på henne. Men jeg tror også det er ganske naturlig for plantene. Det er sånne som går i dvale på vinteren, og de tåler absolutt ikke frost. Men jeg tror den skal visne ned på høsten når det blir for dårlig lys i vinduet og sånn. Og så har jeg lykkes med å overvintre rota bare nede i denne krukka her. Jeg har høstet det som jeg har ville, og så har jeg bare latt rota, eller planta tilbake en bit, og så har den bare stått inne på stua, eller du kan ha den hvor som helst ellers, bare du husker å vanne den innimellom. For det ingefær ikke tåler, det er å tørke helt opp. Og det har gått kjempebra. Jeg trodde ikke den kom til å våkne til liv igjen, for det går litt tregt. Og så bare plutselig på vårparten der, når den får lov til å stå inne i skyggen blant andre ting, så plutselig så stikker det opp et sånt her lite skudd, da. Som dere kan se her, for eksempel. Kommer det opp en sånn her spiss, og da er det på gang. Når det er sagt, så kjøpte jeg et par knoller også i vår, fordi jeg trodde ikke den her kom til å komme seg, for den var såpass sen, og så ønsket jeg også å ha mer ingefær. Så jeg kjøpte et par knoller, og de plantet jeg, eller de drev jeg opp inne, så de skulle komme i vekst, kan du si, og så satte dem ut i drivhuset sånn fra mai av en gang. Og her er resultatet fra denne sesongen. Ganske så stusselig, vil jeg si. Det har kommet opp to sånne her skudd på denne. Ja, det er det på denne også. Så hvis du opplever at det går tregt med dine, så gjør det
De är med och jag vet inte varför det så här har tagit så lång tid på sig. De brukte väldigt väldigt lång tid på att komma upp. De visste ju att de hade börjat att spira när de satt dem ner, men de, det tog alltså otroligt lång tid för dem kom upp. Så och det har erfart ju med den här och så att den är lite treg att komma igång, men inte ge upp, ge den en chans, ha den över vintern och så kanske kan det blir sånt att det här för det också nästa år. Jag brukar ju bara min egen jord så jag har pottat det om i egen kompostjord rätt slett som jag också har gjort i stan upp i Trillborg här nu som jag ska plante dem över i. När det gäller att få tag i knolla då för det må du ha, du sår inte ingefär från frö eller det har jag i alla fall inte gjort. Så trenger du å få tak i noen, og da anbefaler jeg ikke å bruke dem som fra butikk, fordi at de kan inneholde en hel masse plantesjukdommer som vi ikke vil importere til Norge. Og da bør du, da kan det vanskeligste være kanskje å få tak i sertifiserte knoller, men det har de på de fleste hagebutikker på vårparten. Disse som jeg kjøpte, de kom fra en nettbutikk da. Nå skal jeg, tenkte jeg at jeg skulle ta dem opp og se hvordan det ser ut, men da som jeg sa, ikke gjør dette her hjemme på denne tida, for det kan skade, det kan hende at denne her nå bare visner ned momentant etterpå. Det får vise seg. Men det her får være det her jeg offrer meg nå for vitenskapens skyld. Da har jeg fylt opp en potte sånn her med litt kompostjord i botten her. Når jeg ser på andre YouTube-klipp sånn, så ser jeg andre dyrkere at dyrken ikke så veldig, i så veldig djupe beholdere. Heller vi er fordi at disse her rhizomene vokser liksom bortover da. Men altså innendørs så er det jo plassen i bredden som er begrensende uansett, så jeg tenker at jo større volum og jo mer jord som vi kan holde på den her fuktigheten og drenere bort overskudd også, jo bedre er det. Så jeg velger en litt stor beholder. Og så er det da spørsmålet om jeg greier å få opp denne her, for det prøvde i går og det var ikke så lett. Se om jeg kan få med rotklumpen. Se her, nå kommer den. Woohoo! Se her, det er en kjempefin rotknoll, eller hva skal jeg kalle det. Og da lurer jeg på meg barska, fordi disse her løsnet veldig når jeg drev og dro inn i går. Så da tenker jeg at de barska kanskje bare offre den här biten här. Se här. Den här fina bambus saken här som nu blir, ja, den får bli till te den då. Den här grejen här, kanske bara kappen upp och så turken och så bruken som sån te ingrediens. Ha. Det kom in på nog faktiskt. Var inte så dumt. Men då kakker bara av jorden lite här nu. För att visa dere hvordan dette her ser ut. Skal ta skylle nå i. Vent et øyeblikk. Sånn ser den ut da når den er skylt. Og da kan du se at ja, du kjenner noe igjen liksom formen på den. Men den er jo da uten det her harde skallet som vi kjenner igjen fra butikken. Fordi den er helt fersk, rett og slett. Og det er også litt utfordringer med å lagre en sånn fersken. Det funker ikke så bra. Den tørker inn og skrumper inn ganske snart i kjøleskapet. Så det er ikke så... Så jeg må gjøre noe med denne her nå med en gang, og da tenker jeg det at enten så kan jeg plante den igjen da, hvis dette her var det eneste jeg hadde nå.
Ellers, og da bare bryter du av en sånn her bit. Her er det liksom veldig naturlig. Her er den bare festet her oppe, så da bryter man bare av en sånn, og så kan man plante igjen den her, og så kan man spise den her. Men da tror ikke du kan ta med alt dette her gresset da. Jeg tror ikke det vil funke, for rota er liksom så lite. Og det, som jeg sa, er jo ikke dette her en rot heller. Det er dette her som er røtteren, så det er veldig lite røtter på den her. Ja, den tørker veldig fort inn, så det som jeg gjør når jeg nå høster og det blir litt for mye, så tørker jeg det rett og slett, og så lager jeg et pulver eller noe sånt av det, eller jeg rasper det, og så, slik at og så tørker jeg det sånn som jeg ville brukt det i matlaging ellers. Tørking er jo en fabelaktig måte å bevare maten på, som er veldig skånsom, og du bevarer veldig mye av næringsstoffene når du gjør det. Så du kan se her at det er på hver enn dette her, nå er et nytt skudd. Og det er det her også da, så her kommer til å skyte nye sånne her, sånn som du ser denne her har gjort. Og hvis du er litt sånn, så hvis vi ikke planter dem så veldig djupt, så kan vi på en måte, da står den jo andre veien da, så kan vi liksom skrape av jorda, hvis det her står litt i jordoverflata, jeg tror det er derfor de også blir rosa når de blir utsatt for lys. Hvis den står litt i jordoverflata, så kan du på en måte se hvor den er festet, og så kan du bare bryte av et sånt skudd. Nei, det gikk ikke så bra. Men ja, så det er litt trikset å få den til å bryte akkurat der, sånn at det blir minimum av sårflate. Nedi. Jeg har lykke, så gjør jeg det, og så tar jeg bare ut en sånn her bit, og så står resten av planta igjen. Men det kan jo komme, altså det blir det jo jord på et sånt åpent sår, så det kan jo hende det blir, såret blir infisert, og så går det ikke så bra. Så det blir for eget ansvar det der. Men apropos det her skallet, så vil det når denne her får visne ned naturlig ut på høsten, inne i stua da, når lyset blir for dårlig, så visner han ned av seg selv. Det har han i hvert fall gjort hos meg. Og hvis han ikke gjør det, så er det kanskje ikke så farlig det heller, men da har knollen utviklet det her harde skallet. Så hvis du lar den få gjøre det da, før du høster den, så kan du kanskje lykkes med å oppbevare den sånn som de gjør i butikk. Men i butikken så har faktisk de ofte liksom kledd med sånn her spirehemmende middel. Så det kan jo være at det er det som er grunnen til at den ikke begynner å spire i butikk da. Men det du skal gjøre da, hvis du har fått tak i noe, en sånn tørr knoll som ser akkurat like dann ut som den i butikken, når du kjøper en sertifisert også, da kan det gå veldig lang tid hvis du bare planter den rett i jord. Det skal også kunne gå an, men da tar det enda lengre tid. Så du så jo det her prosjektet, hvor lang tid det tok, enda jeg hadde da spiret dem. Så for å påskynde, så er det mange som anbefaler at du bare legger dem i et sånn fat med vann. Mine begynte å rotne når jeg gjorde det. Så det som jeg sverger til når jeg skal spire et og annet greier, er at jeg kler det. Jeg kledde denne her med litt fuktig papir, og så legger jeg den i et sånt druebeger, eller et glass, eller noe med litt luft i. Men bare for at du skal holde luftfuktigheten god rundt knollen, men at det skal også være luftig. Ja. Du skal bare øke luftfuktigheten, sånn at du da liksom frister den til å begynne å spire. Og når du ser at dette her skuddet her begynner å skyte, begynner å bli litt grønne, og de begynner å spisse seg litt til, for dette her er jo målet deres, sånn blir de ikke før de kommer ned i jorda, tror jeg. Men når de begynner liksom å skyte en liten sånn lite skudd, så kan du plante dem da. Og da planter de ikke så veldig djupt, men da må du også være kjempe påpasselig med å holde det fuktig rundt denne knollen i den tiden den
sette røtter da. For som sagt så tåler ikke ingefær å tørke ut, da kan den plutselig bare visne helt ned. Se her. Her ser du litt sånn hvordan den vekst. Den har nå veksten bortover her. Og så skyter den opp et nytt skudd lenge bort her da. Så nå blir denne her glad for å få litt større plass rundt seg. Da skal jeg ta med meg inn. Jeg skal lage indisk, jeg skal lage med te, og jeg skal jammen også ta og tørke litt til pulveret. Så vi har til neste indiske måltid, og så blir det noen runder til her. Senere, og så til høsten da, når det svir helt ned liksom, så høster jeg rubb og stubb med unntak av de knollene som jeg vil dyrke videre. Noe sånt kan vi ta med hele laget her. Håper du også har blitt inspirert til å dyrke noe ingefær hjemme i stua di du også. Takk for at du sett på, og på gjensyn.